3,5. Jeg tror jeg søker grefsene. Ja. Sikkert fint, det. Jeg tenkte å søke dramalinja på nissen, ja. Hæ? Har du ikke hørt hva de sier om folka på nissen? Ja, men... Har du lyst til å bli filmstjerne? Ole? Halvparten av dere er freaks, og den andre halvparten går i brudedress eller sirkustrakter. Jeg lover deg. Hvis du begynner på nissen, så kommer du til å bli en av dem. Red, yellow, green, red, blue, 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 red, purple, green, yellow, orange, red. Red, red, yellow, green, red, blue, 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 red, purple, green, yellow, orange, red. Red, blend them up and what do you get? 30 shadows and all. Nissen, nei, jeg vet ikke, ass. Kompisen min sier det er masse freaks der. Det er det alle sier om nissen, da. Jeg synes det er jævlig bra, da. Var du på nissen, eller? Ja, har du tenkt på sak, eller? Jeg er ikke helt sikker, ass. Du må ikke høre på kompisen din, da. Det er jævlig bra, da. Ja, altså, hvis du er keen på en skole med et hyggelig og åpent miljø, så er nissen helt perfekt. Unnskyld? Hvor er det audition her? Rett der oppe.